I denne videoen øver vi på temaet demokrati, rettigheter og deltakelse. Du vil høre spørsmål og påstander, som ofte kommer på den muntlige delen av norskprøven B1, B2. Hør nøye etter, og prøv å si svarene høyt. Del 1, si din mening. Bør man ha plikt til å stemme ved valg? Jeg mener at man ikke bør ha plikt til å stemme, men det er veldig viktig å gjøre det. Folk må kunne velge selv, om de vil stemme eller ikke, det er jo også en del av demokratiet. Men jeg synes staten bør gjøre mer for å motivere folk til å delta, for eksempel ved å forklare hvorfor stemmen deres betyr noe. Hvilken styreform mener du er best? Jeg synes demokrati er den beste styreformen, fordi alle får være med å bestemme. Selv om det ikke er perfekt, gir det frihet til å si sin mening og påvirke samfunnet. I et diktatur kan man ikke kritisere myndighetene, og det kan føre til urettferdighet. Hvordan kan vi bekjempe diskriminering? Jeg tror det viktigste er kunnskap og respekt. Vi må lære barn fra tidlig alder at alle mennesker har samme verdi. Arbeidsplasser og skoler må også reagere raskt, hvis noen blir mobbet eller behandlet urettferdig. Det handler ikke bare om lover, men også om holdninger i hverdagen. Det er viktig å bevare kulturen fra hjemlandet. Ja, jeg synes det er viktig. Man skal lære norsk og tilpasse seg samfunnet her, men samtidig beholde sin egen kultur. Språk, mat og tradisjoner er en del av identiteten vår. Hvis vi mister alt, mister vi også en del av oss selv. Men det handler om balanse, vi kan ha to kulturer samtidig. Hva tenker du om globalisering? Jeg synes globalisering har både fordeler og ulemper. Det er bra at vi kan samarbeide mer med andre land og lære av hverandre. Samtidig gjør det at mange land blir ganske like, og små kulturer kan forsvinne litt. Jeg synes det er viktig å være åpen for verden, men også passe på å ta vare på sin egen kultur. Hva tenker du om likestilling? Jeg synes likestilling er veldig viktig. I Norge har kvinner og menn nesten de samme mulighetene, og det er bra. Men det er fortsatt forskjeller, for eksempel i lønn, og i hvem som får lederjobber. Jeg synes alle skal ha like muligheter, uansett kjønn, og at vi må fortsette å jobbe for det. Del 2. Snakk sammen om et tema. Nå er det din tur til å snakke sammen med noen. Finn en person å øve med, en venn, en klassekamerat, eller bli med i Facebook-gruppen eller WhatsApp-gruppen. Lenker finner du under videoen. Samtaletemaer. Synes dere at alle i Norge bør stemme ved valg? Hva betyr demokrati for dere personlig? Hvordan kan man engasjere seg mer i samfunnet? Hvordan kan vi bekjempe rasisme og diskriminering i Norge? Bør staten gjøre mer for å støtte innvandrere som kommer til Norge? Hva synes dere om likestilling mellom menn og kvinner i arbeidslivet? Er det viktig å bevare kulturen fra hjemlandet når man bor i Norge? Bør man ha politisk undervisning i skolen? Hva kan unge gjøre for å delta mer i samfunnet? Hvordan kan vi gjøre det lettere for folk å si sin mening, uten å være redde for å bli kritisert? Nå skal du øve på å ta stilling til en påstand. På norskprøven skal du først snakke selvstendig om påstanden i 2 til 3 minutter. Deretter stiller eksaminatoren oppfølgingsspørsmål i 2 til 3 minutter. Hør på påstanden, tenk litt, og si hva du mener. Etterpå får du høre et eksempelsvar.
Staten bør bruke mer penger på å redusere miljøforurensning. Nei, jeg synes egentlig ikke det. Norge gjør allerede mer enn nok for miljøet, og vi betaler mye i skatter og avgifter som går til miljøtiltak. Jeg mener det er urimelig at Norge skal bruke enda mer penger, når mange andre land forurenser mye mer enn oss. Det vi heller bør gjøre, er å samarbeide mer internasjonalt og hjelpe andre land med å redusere utslipp. Miljø er et globalt problem, og ansvaret bør deles mer rettferdig. Alle i Norge bør ha plikt til å stemme ved valg. Jeg forstår tanken bak det, men jeg synes ikke det bør være en plikt. Folk bør stemme fordi de vil, ikke fordi de må. Men jeg mener det er viktig å engasjere seg i samfunnet og vite hva partiene står for. Kanskje man heller bør gjøre det enklere å stemme, for eksempel digitalt, slik at flere faktisk gjør det. Det er viktig å bevare kulturen fra hjemlandet. Ja, jeg synes det er veldig viktig. Kulturen er en del av identiteten vår, og det er fint å kunne dele tradisjoner, språk og mat med barna. Samtidig mener jeg det er viktig å tilpasse seg det norske samfunnet og lære språket. Man kan beholde sin egen kultur, men også være en del av fellesskapet her i Norge. Det ene utelukker ikke det andre. Politikk bør være et eget fag på skolen. Ja, det synes jeg faktisk. Mange unge forstår lite av hvordan samfunnet fungerer, og det gjør at de bryr seg mindre. Hvis elever lærer mer om politikk og demokrati tidlig, kan de lettere delta i diskusjoner og stemme bevisst når de blir voksne. Politikk handler jo egentlig om hverdagen vår, skole, miljø, helse og arbeid, så det burde være en naturlig del av undervisningen. Noen jobber passer bedre for menn enn for kvinner. Jeg tror det kommer helt an på personen, uansett om det er en mann eller en kvinne. Ja, det finnes fortsatt noen yrker som kvinner velger oftere, og noen som menn foretrekker. Men jeg synes det viktigste er at alle får velge fritt uten press. Man bør ikke tvinge kvinner til å ta jobber som ikke passer deres interesser, eller presse menn bort fra yrker der de jobber mange kvinner. Alle bør få velge det de trives med. Ytringsfrihet betyr at man skal kunne si alt man mener. Jeg synes ytringsfrihet er veldig viktig, men jeg mener ikke at man skal kunne si absolutt alt. Vi må ha grenser for hva som er greit, spesielt når det gjelder hat, rasisme eller mobbing. Det er stor forskjell på å si sin mening, og på å såre andre med vilje. Jeg tror ytringsfrihet handler om å kunne diskutere fritt og åpenhjertig, men med respekt. I et demokrati må vi tåle uenighet, men også ta ansvar for hvordan vi snakker til hverandre. Politikerne i Norge hører ikke nok på vanlige folk. Ja, jeg tror mange tenker det samme. Politikerne snakker mye om vanlige folks problemer, men de virker ofte litt fjerne fra virkeligheten. Jeg tror ikke de fleste i Norge er helt enige med alt som skjer, for eksempel de høye strømprisene, bompengene, eller hvor mye skatt vi betaler. Mange reagerer også på at Norge sender så mye penger til andre land, mens folk her hjemme sliter med økonomien. Alt dette viser at politikerne ikke alltid lytter til hva folk faktisk ønsker. Jeg mener de bør snakke mer med folk direkte, og forstå hverdagen bedre, ikke bare lese tall og rapporter. Nå er det din tur. Velg en eller to påstander og si din mening høyt. Forklar hvorfor du mener det, og gi et eksempel. Vil du øve med andre? Bli med i vår Facebook- eller WhatsApp-gruppe for norskprøven B1-B2. Lenker finner du under videoen.